hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Jeg sitter her og ser som et vrak. Jeg skal ha sånn 0-100 tutorial. Altså, jeg har nettopp våknet nesten. Jeg har drying lotion på fra Mario Balesco. Jeg sitter med sminkebordet mitt nå, på med lysene, og jeg skal sminke meg. Jeg skulle egentlig ikke filme det i dag, men jeg fikk veldig lyst til det allikevel. Jeg skulle ha en sånn Snapchat tutorial. Men det gikk litt veks, og jeg ville filme det. Men det litt gøyere, fordi da kan du se det så mange ganger du vil holde opp seg på Snapchat, går det jo vekk. Men hvis du ikke har min på Snapchat, så må du gjerne adde meg. Jeg heter Thereses blogg. Der prøver jeg å være veldig aktiv nå for tiden. Og jeg synes jeg har veldig god trening. Jeg sier brynene mine off-cam, fordi jeg holder på å gro ut brynene mine, som sagt, og det er dritvanskelig å gjøre det nå. Jeg skal ikke fikse dem for om 2 uker. Jeg synes det er så vanskelig å gjøre det nå, fordi det er så mye hår og veien og alt sånt. Så jeg bare gjør dem fort off-cam, og så kommer jeg tilbake, og så skal vi sminke oss i lag. Åh, ja, det blir gøy, og så snakkes med Rekord. Jeg har brynene mine. Ikke det beste, men det er nesten det beste som får til nå, altså det, du ser for sånn masse hår innom, det går helt fint. Dette øya her er mest crazy, så ja. Nå skal jeg gå over til bryn, nei ikke bryn, øyne, og da skal jeg bruke en Jaclyn Hill palette, ja. Altså dette palettet her. Og da kan jeg sikkert sitte før. Jeg kan starte å bruke en skyprimer, og i dag skal jeg bruke bronzen, fordi det er den jeg har som jeg synes er best. Jeg skal kjøpe Urban Decay sin når jeg får lønn. Fordi jeg har veldig lyst på den. Jeg har lyst på en bra øyenskyggeprimer, fordi den er bra, men ikke den beste. Hva synes dere om sminkevideoer egentlig? Er det noe dere synes er gøy, sammen dere med vanlige videoer? Jeg skal prøve å poste dere med vanlige videoer, jeg har vært veldig dårlig på det. Men jeg vet ikke hva jeg skal filme. Nuxbudderen min til å sette primeren da. Jeg må kjøpe nytt av dette, fordi jeg elsker dette pudder her. Det er så bra. Her så bruker vi den første fargen i palettet. Jeg henter tape, og så kommer vi tilbake. Eller jo, jeg har faktisk tapen jeg tenker meg om. Jeg har denne tapen her, fordi jeg skal ha sånn... Ja. Så tar jeg den... Her, sånn cirka. Nå ser jeg sikkert så lekker ut. Og dette skal jeg bare ta i globalen nå. Igjen skal jeg bare bruke opp til å bygge opp. Så skal jeg bruke den litt mer rød i baggen, og den bruker litt mer her. Og så har jeg byttet en blendingskost til denne her til Steinmaster. Den er litt mer løs av den andre, litt mer hard, hvis jeg kan si det sånn. Den første fargen jeg brukte. Sånn som dette. Ja, nå ble det litt mer roligere. Fluffy kosten min igjen. Fokusere mer her. Nå begynner det å se veldig bra, synes jeg faktisk. Nå begynner det å bli veldig fint. Ok, folkens, nå er vi liksom ferdig med å blende og alt sånn som det. Ta litt her. Litt vanskelig å blende her oppe langs brynet, fordi når det er så mye hår der, er det vanskelig å blende. Jeg kan ta pitt litt av denne, og så tar jeg denne her og gjør den lysere med Body Shop sine drops. Det er noe som dere ender meg inn på øynene mine, sånn at dere kan se litt bedre hva jeg holder på med. Forresten, dere må gjerne fortelle meg litt hva looker dere har lyst på kanalen min, hva type, og hva produkter dere har lyst til å prøve ut, hva dere vil at jeg skal vise dere mer på kanalen. Dere vet jo ikke hva produkter jeg har, men dere har 10.000 skrevet mye kolleksjon. Da får dere jo se litt av utvalget mitt. Og da får dere jo se hva dere vil at jeg skal vise dere noe på kanalen min. Vil dere ha litt mer sånn drugstore? High end, I don't know.
Let me know. Og har dere noen produkter dere vil at jeg skal prøve ut? Noen type looker? Vil dere ha mer crazy looks? Vil dere ha mer naturlige? Vil dere ha sånn hverdagsopplegg? Hva vil dere? Jeg har den første fargen i Jekyll & Hyde-palettet. Den fargen jeg tok på nå, den skal bare være på innsiden og ikke her ute, liksom. Og da skal jeg bruke den neste fargen i palettet. Jeg bruker flatkos med en litt mer tjokk grein. Den rød-bransje her. Litt mer uti her. Og så skal jeg bruke den mørke her. Bruker jeg den mørke. Og... Jeg har noe som tar teipen på kins. Det gjør jeg bare sånn. Jeg synes det ble pretty nice, jeg. Sånn. Jeg er øynene til nå. Jeg er veldig fornøy. Jeg synes det ble veldig fint. Fargen. Her er øynene og går nå. Her inne, liksom. Ok, øynene. Nå har jeg ingen liner eller noe sånt som det. Veldig fornøy, veldig fin, synes jeg. Sånn, og så har jeg en liner, og da tror jeg jeg skal gå inn med... Og det er Sigma sin Lace Ace. Sånn som dette blir liner da, og jeg ser litt sånn på kamera eller sånn, men jeg skal prøve å skrape litt. Jeg har bestilt en ny en, men jeg tror dette er en av mine favoritter, og det er Match Perfection Rimmel Landers Foundation i farge in Ivory. Og jeg har bestilt en ny, men jeg skal prøve å skrape ut siste resten av den, og så bruker jeg Ace sin Hydrate. While I'm stumbling home as drunk as I have ever been, and I'll never leave again now. 'Cause you are the only one, and all my friends have come to find another place to lay their hearts collide. Just promise me you'll never leave. MAC Pro Longwear i fjeset, og så MAC Perfection under øynene, i farge her. Og så nå skal jeg bruke baby pudder, as usual, til å bake med. Det er litt av baking pudder, og jeg har litt ditt igjen nå, men jeg har fått opp. Det sitt cream contour, som jeg elsker. Det er den lyset fargen. All my senses come to life. What
stumbling home as drunk as I have ever been, and I'll never leave again now. 'Cause you are the only one, and all my friends have come to find another place to lay their hearts collide. Just promise me you'll always be a friend now. Ok, folkens, dette ble The Final Wrestles, og jeg håper dere synes det ble bra. Jeg håper dere likte denne videoen her, og hvis du likte den, så må du gjerne gi videoen en tommel av. Og gjerne subscribe på kanalen min om du allerede ikke gjort det. Det blir jeg veldig, veldig glad for. Og hvis dere vil ha flere sminkevideoer, så må dere si det til meg, sånn jeg vet at jeg liker det. Jeg skal lage mange flere. Og ja, jeg tenker dette her blir det for denne videoen her. Jeg håper virkelig dere likte den, og så gjerne legge en søt kommentar i kommentarfeltet, det ble jeg så glad for at jeg prøver. Jeg skal prøve å svare så mange som mulig, og ja, vi snakkes i min neste video, og jeg er veldig, veldig glad i dere. Bye! Just to feel like we're alright is the only reason you're holding me tonight, 'cause we're scared to be lonely.